Vi skjønner godt at det irriterende når toget ikke går. Signalfeil betyr ikke at det feil på signalanlegget, men at jeg oppdaget en feil som signalanlegget varsler om. Og det kan det være mange årsaker til, som for eksempel lynnedslag, kortslutninger, is og stein i sporveksleren, og noen ganger går faktisk pæra. Mange feil må finnes og løses manuelt av Jernbaneverket, så derfor vet vi ikke alltid hvor lang tid det tar før det i orden og toget kan kjøre igjen. Som sagt, vi forstår godt at det irriterende at toget ikke går, men nå vet vi i hvert fall hva som skjer.